Velkommen til en konsert med bare norsk musikk. Det blir en musikalsk reise som starter med den tradisjonelle folkemusikken vi har vokst opp med. Så gjennom klassisk musikk som til slutt ender opp i samtidsverket Yr, skrevet av Lasse Thoresen. Dette er også konseptet bak debutplata mi, som også nettopp har kommet ut. Jeg begynte med en lyalott fra Valdres, så danset Hallgrim Hansegård en tradisjonell lausdans til Halling på Lågbas etter Jørn Hilme, som var en legendarisk storspillemann fra Valdres. Jeg vil gjerne fortsette med klassisk musikk, et stykke skrevet av Bjarne Brustad. Brustad inspirerte seg av lokal folkemusikk, men han hadde også et internasjonalt perspektiv på musikken sin. Han var faktisk en av de første norske komponistene som tok i bruk den nye musikkstilen på den tida, som var impresjonismen. Jeg vil gjerne spille fra hans eventyrsuite, en sats som heter Natur og Hulder. Thank you.
det som står bak yr.no vet nok dette her mer enn oss, men yr jo en regntype vi ikke kan se, bare føle. Men yr det også et verk komponert av Lasse Thoresen. Det et fantastisk stykke der jeg får brukt meg selv både som en folkemusiker og som klassisk fiolinist. Lasse Thoresen han har latt seg inspirere til norsk folkemusikk, både i tonalitet og i rytme. Og hvis du hører etter, så kan du faktisk få med dykkene kirkeklokka ringe i en asymmetrisk rytme, akkurat slik som i springeren i den tradisjonelle folkemusikken. Hallgrim Hansegård han har laget koreografi til yr, og han danser selv. Thank you.